Vitalom ollut, se on sun mikki voi käydä. Ne on ekköstingi där och mun kallat laittu kaala vuori ro. Mä se on aina ylös, kun ne ei saa tää kambi tossa. Kjære vektløftere, jeg skulle gjerne vært sammen med dere på kickoffen i Førde. Gratulerer med dagen og gratulerer med kickoff. For aller første gang så skal Norge nå være vertskap for verdensmesterskapet i vektløfting. Sunnfjord kommune er veldig stolt av å kunne arrangere VM i vektløfting 2025. Jeg er like begeistret som dere over at vi har holdt i land dette fantastiske idrettsarrangementet som vi nå får i 2025. Jeg ønsker dere lykke til fremover og venter i spenning på VM i 2025. Norges idrettsforbund heier skikkelig på VM 25, og vi heier på dere. Og jeg ønsker dere lykke til med dagen i dag og med veien fremover. Entusiasmen og stoltheten som har blitt med å ha VM på hjemmebane. Det skal løftes der etterpå. Forsøk på norsk rekord. Nordisk rekord, sammenlagt rekord, altså tangeringen på personlig rekord, det var enormt. Det var veldig mye rekordbonanza på en sånn kickoff-kveld da. Det var det! Det var det! Ja. Var ikke det gøy, dere? Ja!